I forrige episode lovet Yngve å spille fotballkamp. Jeg synes det er litt kult da. Narvestad overlot borettslaget til en vikar mens han selv dro på ferie. Hjertelig velkommen. Sjokoladekake. Det der var sjokoladekake, det kan dere bare glemme. Og Linda fikk beskjed om at Rutt hadde krasjet bilen. Men nå begynner vel godt å ha vare på. På høyfjellet langt unna tertitten borettslag nyter Narvestad sin ferie i rolige omgivelser. Jeg har vært og hentet en sånn formkake. Ja, det er bare for synes jeg. Ja, den er god altså. Hva er det du har oppi den da? Er det noen svensk oppskrift dette, eller? Er det det? Det er mange, mange svensker av dere. Jeg får litt sitroner da. Ja, men all verden er dette faen. Hallo, stopp, stopp, stopp. Hvor er det dere skal da? Nei, vi skal nå gå på et rom til. Ja, men her er det... Ja vel, så dere skal hit altså. Vi skal bo her. Ja vel. Det er et hotell dette her altså. Ja, det vet vi jo. Vet dere det? Ja, vi skal jo på et fint. For her må dere klare dere selv. Det er ikke noen sykepleiere her til å vaske dere. Nei, vi skal jo dele rom. Dele rom? Ja. Det går godt an det, skjønner du? Ja vel. For vi der bare skyver sengene fra hverandre. Ja, ja, det bør ikke gå i detaljer. Jeg vet ikke hva dere holder på med rommet. Nei, ja, det bør, nei, ja, men det er helt ufarlig. Hjemme hos familien Silmandar er det fortvilelse. Fatima har forsvunnet og kun etterlatt seg et brev. Jeg kjenner ikke det. Det står «Vær så snill, ikke leit etter meg, jeg blir borte i to dager» fra Fatima. Det står jo bare at jeg blir borte i to dager, ikke sant? Så kommer jeg tilbake. Men si det til faren din. Jeg hører hva dere sier der ute. Og jeg kan fortelle at jeg har ikke noe mer ære. Bare slapp av hva dere skal finne frem til deg, ikke sant? Bare ro deg ned litt, ikke sant? Skal du sitte der og sutre, eller har du tenkt å komme ut? Sutre, ja. Da får du komme ut og si det. Ikke sitte der inne som kjønne og far på det huset og prate for deg selv. Du bør ikke lukke en dør, i hvert fall. Den der dumme tegnefilmen, akkurat som han som sitter på det røret. Husker du den Ivo Caprino? Ivo Caprino, hvor er det? Bare den enda kjøvende ferdende hos. Så du er bare den der. Hva tenker du selv, Rashid? Er du ikke forbannet? Kunne de bare stikke fra deg? Ikke noe telefon, ikke SMS. Det er det som er rart, ikke sant? Hvorfor ikke tar, kontakt med ektemannen sin, ikke sant? Du skulle aldri gifte deg med Fatima Rashid. Jeg betalte alt for lite på denne medgiften. Jeg angrer på at jeg dro deg inn på denne snåle familien. På Harstad sykehus har Linda ankommet. Hun skal besøke Rutt, som er hardt skadet etter bilulykken. Er det 207 her da? Rutt? Ja, men herregud. Se på. Åh, hvordan er det du ser ut? Får du besøk, Rutt? Det er Linda Johansen. Ja, yes. Herregud, hvordan er det med deg? Åh, herregud. Og bare litt forsiktig. Åh, vær. Unnskyld. Takk skal du ha. Se her. Jeg ble kåret til Miss Vesterålen gjennom tiden. Ja. Hva har tatt med drua? Her vil du ha drua? Nei. Vil du ha klærtoppa? Ja, skal du ikke ha en sånn? Du er så glad i det yndlingskaka ditt. Der tar jeg. Du var nødt til å få deg vitamin, ja. Nei. Bryr du deg ikke om det, drua? Nei. Jeg skal bare rydde. Jeg skal rydde bort. Hva skjedde nå da? Jeg dro ut den her da. Hva er det å holde på med? Jeg skal sette den i. Jeg fant ikke å holde den. Nei! Å, herregud. Det var veit nå. Pass på diploma. Det var noe som skjedde. Det var den her da. I tertitten borettslag forbereder Yngve seg til sin aller første fotballkamp. Han har lovet Roger å steppe inn på Oldboys-laget for Tveita. Ikke pokker om denne trøya i regn, altså. Det dunste svetta. Tenk hvordan liksom skal du være med på fotballkamp, og så får du liksom ikke en rein skjorte en gang. Det er liksom sånn, jeg gjør det for Roger, for å stille opp. Han trenger veldig en sånn, hva skal jeg si, mannlig rollemodell. Og da er det viktig at, han føler at han får noe tilbake han også, liksom. Her kommer Yngve løpende ut på fotballbanen med masse publikum, og jeg liksom hører folk jomer og skriker. Jeg tenkte jeg skulle løpe litt den veien, litt sånn venstrehent.
For jeg har sett at de litt sånn, ikke skjeve, men skjønner du, litt sånn... Jeg var bedre venstre, var det ikke det? Jo. Nei, det var for mye, det merket jeg. Nei, det noe med armene, ja, nå vet jeg det. Der, barn. Det var bedre. Nei, du, der, nå kjente jeg meg skikkelig macho. Gud, nå kjente jeg meg. På Høyfjellshotellet er det pensjonistbingo, og Narvestad har fått lov å være med. Neste tall er Olga, 87. Å, herregud, det er Olga igjen, altså. O87. 87, ja, det vel en par av dem som det, tenker jeg. 87. Så har vi en ny Olga, 62. O62. Bingo! 64, er det der? Hva for noe? 64 O. Du har jo ikke 64. Nei, det er det eneste jeg mangler også, da. Herregud. Ja, du skal ha det siste tallet på sedlen, ellers er den ugyldig. Gå og sett deg igjen. Prøv igjen. Neste tall er Nils 43. N43. Bingo! Hæ? Ja. De kan ikke... Du, bare... Du, se her. Se her på den haugen hun har grafset i seg. Jo, men det har jo utrolig. Nei, men det går ikke an, vet du. Det der er ikke flaks. Det er det der... Kjenner dere hverandre fra før, ja? Ja, det min svigerinne. Hæ? Hun min svigerinne. Dere klar over at dere har blitt lurt? For mokkabønner og twistpåser. Kanskje i flere år på grunn av den der mafiakjæringen som sitter der. Selv om dere er halvdement i hele gjengen, så skjønner du at tante Pose her har en kobling. Skjønner vel at når dem kommer på hotellrommet, så deler de 50-50. Jeg så at det var her jeg gikk, ikke sant? Ali har dratt til Urtegata 15 for å lete etter Fatima. Det var her hun påstod at legen hennes holder til. Hallo? Vet du om det noe sånn legekontor? Jeg ser etter søsteren min, heter Fatima og Silman der. Det ikke noe legekontor i bygningen her, beklager. Jeg så at jeg gikk inn den veien her, kjenner du? Hva det for noe borti der? Det et dansestudio oppe i sykemontasje. Dansestudio? Ja. Er det bare det som er her, dansestudio? Dansestudio og lager. Ja, men du går ikke på lager, vet du. Kan du bare stikke opp der og spørre den der oppe, eller? Du kan godt gå inn her som spørre, ja. 7. etasje. Takk skal du ha for hjelpen. Kjempebra. Skal dere være med, eller? På Tveita er Jeanette oppgitt over sønnen sin, Roger. Hun mener det er onkel Yngve som har påvirket ham. Hvis ikke du spiser opp den brødskiva der med nougaté, og begynner å mase om at det er så mye kalorier i nougaté, vet du hva? Da får ikke du lov å reise på feriekoloni i år. Sett bort den. Hva er det neste ekkeskan av kjøtt før han påstår at han har blitt vegetarianer? Hele tiden setter du oss å være en god mor for deg, Roger. Og plutselig er det ikke god. Det er ikke bra nok. Jeg vil ikke besøke onkel Yngve. Jeg sier ikke onkel Yngve, så gå og besøk henne. Kan ikke gå bort dit, da? Nei, da får du ta T-banen som andre folk, da. For jeg gir jo å sende deg i taxi hele Oslo rundt. Men det er ikke bra nok plutselig å sitte på Vestlibanen heller nå. For det har jeg lyst til å ta T-banen. Skjønner du? Du skal ikke få det lett. Yngve er på vei til fotballkampen, men først skal han hente Roger. Et par minutter, jeg skal bare hente en liten gutt. Hallo? Er det deg, Roger? Roger? Er det deg? Nei, du, det er Jeanette. Ja, vel, sender Roger, for taxen står og venter, og kampen begynner om en halvtime. Jeg kan ikke holde balansen på de knottene, altså. Ja, men Yngve, det passer ikke. Han ligger etter med leksene så fryktelig, og nå sitter han i denne O-fagen. Ja. Uff, du, Jeanette, hør på... Du! Hva da? Ja, jo! Hva er det for noen? Du! Nei, nå må du la Sverre litt i fred. Takk for hjelp av så langt. Jeanette, nå låter du opp, så jeg får snakke med henne. Nå hører du hva jeg sier. Du hører hva jeg sier, for jeg går ikke på noen fotballkamp uten at Roger... Hallo? Du! Jeg gjør det. Jeg drar. Jeg spiller med fotballkampen, jeg. Hallo? Hallo? Hallo, unnskyld! Hallo, unnskyld! Hallo! Unnskyld, jeg beklager deg, jeg bare... Unnskyld, jeg skjønner. Jeg bare... Jeg har bare spørsmål. Jeg leter etter søsteren min, utenfor Fatima Silman der. Ja, men det må jo ut. Jeg beklager, men jeg skal gå. Jeg bare lurer på... Jeg har sett deg her! Jeg kjenner ikke deg. Ja, men jeg heter... Kan du se beviset jeg har her, så står det... Det er et gammelt bilde, men det er meg, ikke sant? Du ser, du står Silman der, Ali Silman der. Er ikke en jenteborg? Jeg vet det vel ikke, jeg!
Fatima Silman der, kjenner du deg? Ja. Har du gått der og danset? Hun har trent her et år, hun. Og det sier du, hvorfor sa du ikke det med en gang? Ja, men jeg var usikker på hvem du var, altså. Jeg tror hun er på audition, da. Audition? Nå dette er nesten øret av meg. Er jeg på cruiseskip og søker på jobb? Jeg beklager. Jeg bare, det bare skjer nye ting hele tiden. Jeg står midt oppe i alt mulig, og plutselig får jeg vite at søsteren min er blitt Janet Jackson, ikke sant? På Høyfjellshotellet har Narvestad begynt å involvere seg i den daglige driften. Miss Sweden, er ikke sånn de sier, ja? Kanskje det. Ja, jeg har tatt med din frihet til å kopiere opp en sånn, hva skal jeg si, en slags advarsel. Jaha. For jeg så et av disse gamle fossilene gå rundt med en sånn svær trekspillkasse. Og før jeg vet ordet av det, så skal de begynne å spille trekspill. Og da er det greit at vi skriver på forhånd at all musikalsk framføring skal godkjennes av styrelsen. Undertegnet har også fast møtetid i resepsjonen mellom 2:30 hver dag. Hilsen Roy Narvestad, rom 112. Så henger jeg bare dem opp rundt omkring. Sånn at folk vet at de skal spørre om å få godkjenning. Ja, men det tror jeg ikke du kan gjøre, så du... Utan det, det må komme fint. Fram hotellet også. Nei, men det kan jeg gjøre. Det er ikke det problem. Ja, og da, nei, du får ikke lov å bare dele ut. Det må, bare, ja, men det må, se hva det ja, men dem kan henge av deg jo. De kan, kan dere bare henge opp det på rommet? Nei, vi må ta det her, ja. Hvorfor det? Det kan vi få med. Takk skal du ha. Tar ifra. Ja, men altså, vi må ha en godkjenning for hva vi setter opp på hotellet her. Og det gjør våre hotelldirektør. Nei, men dette var jo bare for å strekke ut en hjelpende hånd. Ja. Pirka er på vei hjem til leiligheten og til Marsha. Han har bestemt seg for at han vil fri til henne. Jeg tenker efter, faen, at livet kan gå så her i bølger hele tiden. Faen, jeg har tappet enda mer av hår. Titta, jeg faen meg skallet som en gammel munk oppe av skallen. Men samtidig, faen, om jeg skal være ærlig, så kjenner jeg meg lykkelig. Og i stedet for å spare pengene, jeg faen meg gått inn og kjøpt den her ringen. Bort Marsha! På Virgin Music sitt kontor i Stockholm sitter Nikolai, Wilhelm og Andreas. De er invitert til møte med platedirektøren. Det er jo... Det er noe jeg er aldri, ikke sant? Så jævlig dårlig andre. Jeg bare kødde med det. Hva er den dildoen som står oppå der egentlig? Sorry, det er bare... Hvorfor står den her? Hva er det for noe? Det er cardigans siste av Grammy. Wow. Har dere cardigans? Shit, har de sittet i disse stolene, eller? Ja, visst. Faen, det er ikke som jeg merker det, ikke sant? Wow! Det lukter litt sånn... Norskby. Ikke sant? Litt sånn norskby. Ali er på universitetet der Eva har eksamen. Han må fortelle henne at han er på vei til Göteborg for å lete etter Fatima. 121. 124. Det er den deres drive. Eva! Kom, nå kommer jeg til å prate med deg. Unnskyld. Det er eksamen her. Ja, jeg beklager deg. Jeg skal bare prate en tur med damaen min. Har du skjedd noe med barna? Barna, nei. Har du skjedd noe med dem? Du forstyrer ikke. 2 sekunder, så er vi ferdig. Og jeg har masse problemer, ikke sant? Søsteren min var her på Göteborg. Og vet du hva som er kjedelig? Jeg har solgt bilen, ikke sant? For jeg plutselig har fått masse gjeld jeg ikke regnet med. De har lagt på butikkeleia, ikke sant? På nesten 100%. Jeg vet ikke, det er masse problemer, ikke sant? Kanskje vi må selge leiligheten? Jeg vet ikke. Jeg mener bare at jeg orker ikke, jeg hadde ikke regnet med at jeg må bare finne. Er du glemme for det? Er du glemme? Lykke til med eksamen, Eva. Lykke til alle sammen. Nei, det må komme meg på Göteborg. Mosseveien. Jeg må bare finne en kartbok først. I Stockholm blir Nikolai og kompisene tatt imot av den anerkjente musikkprodusenten og direktøren Ulf Tiermann. Jo, det er så at jeg har en bra og en dårlig nyhet. Begynner vel med den gode, da. Så er vi litt sånn godt rustet for den dårlige. Kaffe? Fordi... Gjerne. Ja, så det er nemlig så at vi hadde faktisk tenkt å signe et kontrakt med. Hallo, hei, det er sinnssykt. Hallo. Det er den beste, holdt på å si, nyheten vi kunne få. Men hva er den dårlige nyheten? Jo, Nikolai, jeg er rett for at det er du, faktisk. Nå skjønner jeg ikke helt hva... For å si det sånn da, du ser ut som en... Ja, men hva er forskjellen på meg og mine kompiser? Ja, det handler om troverdighet. Ja, det skjønner jeg, men vi er... Du ser ut som en överklassnubbe som tror du er från Bronx, og det håller inte. Jeg vet ikke hvor du kommer ifrån, men du er ganske... Du er fel, helt enkelt.
Feil. Nei, ni två där. Jag tycker ni två där kan stanna kvar så kan vi ta diskutera. De ska inte stanna kvar. Vi är en grupp. Andreas, är vi inte en för Alfred? Vad fan vill han? Sorry, Nikola. Sorry vad då? Fan det kjipeste jeg har vært på noen siden, liksom. På Høyfjellshotellet koser gjestene og Narvestad seg med buffeten. Det var mye godt her. Det var det, altså. Vet du for noe? Er det... det er blåskjell, ja. Ja, ja. Hva blir det til dessert da? Kø på do. Jo, men det er veldig mye gift i de blåskjellene, altså. Og nå er, nei, nå er all rørsbiffen borte. Se der, den fineste lomsen. Ja, men, ja, men det, er, ja, det er ikke noe... Hvorfor skal... Det er noen som bare eter kjøtt her. Det må jo være det. Er det ikke mulig at vi roterer? Dette skal liksom være en rotasjon. Dette er et buffet. Beklager. Jeg kan ikke stå her og vente, for de er... Ja. Hei, ja. Hei for deg. Miss Sweden. Ja. Direktøren skulle gjerne ville treffe deg for et lite møte. Direktøren? Ja. Ja, vel. Om du gjerne ville bli med meg? Ja, det kan jeg vel alltid gjøre. Ja, jeg er direktør selv, jeg, så... Driftsleder? Sparer du bare på den der? Jeg skal bare snakke med direktøren. Ja. Det passer bra, for jeg har skrivet en lapp over ting som jeg synes kunne vært annerledes på dette hotellet. Ja, og da blant kan du ta det opp dette. Med henne. Ikke sant? Ja, ja. Ja. Hva sier, jeg skal bare stå her i 30 sekunder. Så skal jeg flytte av bilen, jeg skal bare ut mine matvarer. Bare stå så lenge du vil for meg, du. Hva faen taler du? Nesten så lenge folk kommer forbi, så er jo ikke ja, det noe problem. Ja, faen, de kommer jo forbi på båda hållen. Visst. Faen, jeg fatter ikke hva endrer da, egentlig. Blir det noe på deg, denne helgen? Ja, vi får nå se. Vi får nå se, faen. Jeg visste, nå skal jeg steke svinkortletter. Og sen skal det bli litt andre kortletter. Old Boys-laget til Tveita er klar for hjemmekamp, og Yngve svikter ikke. Jeg gir meg ikke, altså. Jeg gjør ikke det. Herregud, altså. Har jeg sagt ja til å bli med, så skal jeg pokke meg og bli med, og jeg skal vise dem. Hvor skal jeg stå nå? På den siden der. Ja, da. Det flyr som en høne, det er jo. Å, ja. Søren, altså. Ja, men den går ut, den. Den går ut, den, så kommer den inn igjen. Ikke noe problem. Den har jeg. Den har jeg. Gokk. Var det meg? Herregud. Det var ikke langt ifra mål heller, altså. Det var ikke langt. Hun har stengt ljuset. Marsha! Nu! I come and catch you! Sitter du på toan og skiter? Are you sitting? Will you... Marsha, 1, 2, 3! Vad fan är hon? Perklund har tagit med sig sina kläder! Fan! Var har hon tagit vägen? Marsha! Ejdel! Den här är ju inte stark! Du är inte någon pass! Perklora pengar! Har hon tagit med... Yes. Satan fan, hon har ju tagit med alla pengarna! Till min hårtransplantation! Gejl! Jag vill dö nu! Gå för fan, jag ska dö! Kan ni hjälpa mig med locket för fan innan ni går? Narvestad er på vei hjem igjen til Oslo og tar titten borettslag. Ja, jeg har hatt det i alle tider, altså. Jeg har vært opp på Savalen og nydelig mat, og ikke betalt jeg 5 øre. Han, direktøren, han ville spandere hele oppholdet på meg. Ja vel. Ja, tenk på det. At det finnes sånne mennesker, da. Ja, det er hyggelig. Ja, ja. Jeg måtte reise inn 2 dager før enn det jeg egentlig skulle. Men det synes jeg var greit for 4 dager, mer enn nok, altså. Og da antar jeg at det er på grunn av noe sånn hotelloverbukning. Ja, det må det jo være. Her! Vent, den er min! Kom, stopp!
Jeg hadde noe jeg da. Litt bedre balanse. Men jeg hadde noe jeg. Så hadde det gått glimt. Men det var jeg som hadde. Nei, Yngve. Jeg hadde jo den jeg. Det er meg. Jeg var sist. Dommer bestemmer. Ja, men jeg var sist på han. Ja, da er det han som skal ta gass der. Det er meg. Og du må stå 2 meter. Jeg slapp oss. Ja, jeg bare spør. Hallo. Herregud! Har de ikke noen balanse eller noen ting? Vi tar et frispark den veien her, altså. Men du får nesten ditt andre gule for filming her, så nå må du starte her. Filming? Gud, jeg visste at det ble en filmkorv. Han gikk etter ballen, han er der nå, altså. Han gikk etter meg. Herregud, ikke noe frekka. Og du som kastet opp på meg. Jeg blør, faen, takk for deg. Herregud, du er så pinglete, så er det kanskje et annet sted hvor det har vært. Ta dere i hendene. Hjemme hos Jeanette er Roger lei seg for at han ikke fikk lov å være med på fotballkampen. Roger, husker du den? Det var den som vi kjøpte på hundefassen. Husker du du gikk rundt der og var med på mange av de morsomme tingene? Ja, nå spiller jeg. Jeg ser at du spiller, men sånn som vi hadde det på hundefassen, sånn kan vi ha det mange ganger etterpå også, vet du. For det er rart med det, det er vi som har det morsomt sammen, ikke sant? Ikke sant? Det er vi som har det morsomt sammen. Hæ? Roger, svar meg, vær så snill. Det er vi som har det morsomt sammen. Nå får du ikke... Hæ? Det er morsomt. Nei, nå er det meg som spør. Vi har det morsomt sammen. Ja. Nettopp. Da skal du foregå større. På Tveita er det pause, og i garderoben evalueres første omgang. Kommer ut det! Når Morten kommer i bakrommet og kjører inn til høyre, og Bjørn Erik kommer på overlappen der. Det er gull verdt, altså. Ja, helt riktig, Bjørn Erik. Du følger opp på overlapp på høyre. Da kommer bekken frem i angrep. Du, hvilket bakrom er det vi snakker om nå, så vet jeg spør. Bakrommet er rommet du har pleid å stå offside i. Da må han ta plassen bak meg. Ja, sånn, ja. Men nå føler jeg at jeg har stått innmari mye der oppe til kjøkkenet, da, for å bruke... Ja. Hvis den nærmeste mannen din er linjedommeren, da ligger du godt ut på. Det vil være bra for laget. Står det linjedommer på han der? Han har flagg i hånda, en hånda. Han som har flagg. Han med flagget, ja. Akkurat, jeg skjønner. Og i tertiden borettslag er Narvestad tilbake etter endt ferie. Nei, men se der, da. Velkommen hjem! Du, verden. Dette var da ordentlig overveldende. Ja, jeg synes du, det var. Du var nesten i den klem med såpass. Ja, det må vi da. Ja, ja, visst er det det. Og så denne svære kransekaka. Ja, ja, ja. Abrahamsen. Ja, du bør ikke skvette, vet du, selv om jeg prater til deg. Og visste du at jeg kom jo 2 dager før jeg skulle, og da? Det er jo helt utrolig. Jeg visste ikke noe om det, altså. Så jeg vet ikke om noen andre... Nå kommer de! Visste ikke dere... Nå kommer de! Hvem er det som kommer nå? Jeg har jo kommet, jo. En Linda? Rutt? Nå, dere er sterke sammen. Det er det verste. Bare for å få på seg en sånn der gips. Kan dere gå og komme? Sjokk og flink og blitt å hoppe og krykke. Ja, det tar ikke jeg tid til å være med på. Kan dere ha sterke i sted? Liten ting bare. Linda, ja. Det vil jeg nesten grå. Se på Rutt, der står han der og godter seg. Bare for å ha fått en sånn der... Men når hennes egen broder koker, holdt på å si, medisterpølse med stua kål. Nei, der er det bare å forlate bordet. Den kjente jeg. I neste episode må Yngve og Ruth forklare seg om bilen til forsikringsselskapet. Fatima og Rashid avslører sin hemmelighet. Narvestad og Ruth skiller lag, mens Pirka klipper av seg håret.